gentlemen, welcome to Hong Kong. Please keep your seatbelt. Ni hao, welcome to Hong Kong. I'm your guide. Pleased to meet you. Ni hao. Flutes. Back to Hong Kong. Ja, hva synes du dere om Hong Kong nå? Dritt! Jeg hater det. Jeg skal aldri tilbake. Det er kul by. En veldig stilig by, og veldig fin. Det er et hjerte. Hva faen er det? Tusen år. Det er en dragefrukt. Ja, det er en dragefrukt. Kan jeg få ta på den? Ja, du kan få ta på den. Den oheldige frukt. Den er rosa inni. Ser nesten ut som en hvit kiwi. Prøv smaken. Oi, den var god. Vi spiser 170 kinakasser. Spiser 170 kina. Det er godt. Det er ok. Det er godt. Det er det sykeste. Se rundt der menneske. Jorden er i. Finnes er nød og sult. Skyldes det svik. Knuste i livets navn. Skal lyret falle, solskinn og brød og ånd, eies av alle. Hva drikker dere for noe, Ola? Drikk piss.
som er bra for nyrene og energien og sånt. Ok, prater de engelsk her? Ja, han snakker engelsk. Wow! Wow, Mikke! Wow! Gwaylin? Nei? Lielven! Lielven er det! Ja, og vi går mot Jernsjå. Stemmer det? Ja. Ja. Kan du spørre om det kosing? Heter kosing? Å, Benjamin! Det jeg husker! Det Benjamin! Jeg heter Benjamin! Fugl i min nordfjærskalle Fugnud vårsins handa mér Yfir höfina ég breið Ævinlega Sjöfum skóla þetta, he? Það er trappi Það er lítið brattari Í skóla eller her? Her? Litt brettere. Mm. Litt kulere. Titler skjer av greina For å dokumentere at vi faktisk har vært han, så har vi faktisk tagget Kina-klassen 2013-2014 og i hver som lever. Jeg lurte på hvem som gjorde det egentlig. Let me take a selfie. Let me take a selfie.
Volkswagen Xihuan Lancet. Framme, endelig. Altså Kina-klassen i fantastisk kinesisk kulturlandskap, preget av risterrasser. Og hva har du, Herman Glenne, å si om dette? Nei, dette her viser rett og slett en konstruksjonsevne uten like. Det er jo Miao-folket, som er urbefolkning, som står for å lage det her. Og de har stort sett laget det her for hånd. De har ikke brukt maskiner. Sumin, ja? Hvor er det vi går ennå? Vi går nedover. Ja. Ja.
In their culture, it means drinking or cheers. Jeg må filme det der. Hva er det du driver med, ape? Tar du deg på tissen? Vil du ha mer nøtter, Benjamin? Ok, jeg skal spørre han. Hvor mange? Vil du ha mer nøtter? Han er borte på med nøtter. Benjamin, hva synes du om apekongen? Apekongen, det var faen ikke apekongen. Det var apen her. Han bitte. Bitte av gammel jævla. Hva do var det? Du gikk opp i en skikkelig ren og fin sal. Ja. Og så var det et bilde på alle dørene der det sto enten høl eller trone. Oi. Og så var det pissoar. Så det var hva, du, for oss som ikke vet det, hva er trone? Dette er trone. Vent da. Dette ok, dette er hul. Dette er høl. Ja. Dette er trone. Ok. Dette er pissoar. Hvorfor er ikke alle med på tur i dag? Fordi den er svak, og da revet immunforsvar. Og den på høydesynken bare å stå opprist litt for lenge.
Og så stikker du noe på den. Så hvis du ser her, så alle innvollene ble med ut. Så nå den her. Oi, jeg kan fortsatt hoppe. Fordi naturen skummel. Men hvis du tykker på den, så ikke det noe problem. Det egentlig dev da. Den ikke levende nå, liksom. Smaker ganske behagelig, akkurat som kylling. Så kan du holde deg livet en dag til. Det sånn vi overlever her i Kina. Om mani pembe wo, om mani pembe wo. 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 Det skjer jo ikke det, vi går bare på en mur. Jeg på den kinesiske mur. Dette den kinesiske mur. Jeg går på den. Han lager av stein. Og han veldig stor.
Ja. Hvor er vi nå? Vi på de gule fjellene, og det klokken 5. Og nå skal vi opp en eller annen topp for å se soloppgangen som kommer opp over skylaget. Som legger seg som et hav mellom toppene her. Åh, Benjamin! Hva? Rumpa di slik deilig. Takk skal du ha. Nå blir den med på film. En jævla homo. Den skal vises frem. Han full i buksa. Nå kjører vi 211 km i timen, og der var en fiskedom. Og der så jeg en fiskedom. 211 km. Oi, fiskedom. Nei, jo, der fiskedom. Oi, oi, oi. Oi, unnskyld. Mikael kommer til å fjerne kuppen eller annet. Nice. Skal vi se om vi skal finne damer, og vi kjører forbi da. Skinner da når det er små, man skal se. Ja, jeg vet det. Ja, takk for meg. Here comes the sun, and I say it's all.